gi oss en G14-1 da. I blått spiller jeg offensivt forsvar. 5-1. Vi får se da om det om de såpass samtrent at det blir det samme på andre sida. Verske er nesten sånn. Så glemmer du av ballen, rett og slett. Kjører Byåsen lager kontra. Det blir mye Byåsen I den kampen her. Så innover legen til strek, en polak da, som vi trekker der kjent så. Så skal det tas på nytt. Bingen har da stått inn og ligger som en andre strek. For å få flata ned offensive forsvaret, men kjent en OK skuddmulighet, men keeper med på den. Så bytter jeg gjennom og skårer kampens første mål. Byåsen gir 14-1 da, som tar ledelsen. Kristine Iversen da. Hører vi over høyttaleranlegget her. Det et straffekast, ja. Står inn I feltet og dekker. Bra vending der av Byåsens spiller nummer 27. Så har de en fast straffeskytter da, som satt på benken. Så kommer ut og skal ta straffekastet her. Og så sender den innsida på slanga. Send keeper motsatt da. Har jo gått rett I mål hvis det gikk. Kan... Kjører kontra mot her da, stod igjen med såpass mange spillere, men knallhard I forsvar der, tillater ingenting, så bryter de igjennom, så dekkes det I feltet på andre siden også, ny straffe. Får se om vi ikke kan få satt den her I mål. Keeper kommer ut og møter, gjør seg stor, men det hjelper litt det. Det inn enkelt I kassa. 2-0 da. Etter drøye 4 minutter. Snart drøye 4 minutter. Prøver å danse seg gjennom forsvaret, men blir stoppet. Det trangt på midten her. Det et skudd gjennom, men blokka så på sko enn at skuddet går til side for mål. Byåsen spiller bytte litt rann imot, men det ser ut til å gå bra. Så hadde det teknisk mot slå på, beklager at vi ikke var helt på her. Det ser ut som at det gjorde litt vondt, men det gikk bra. Byåsen spiller nummer 22 som ble blokka ned der. Går rett inn I en ny duell. Får trekk vingen på seg og åpnet opp på sin egen kant, men etter publikum sang Frida. Frida I det Byåsen G14-målet. Her var det plutselig åpent, men keeperen lå og ventet av hjørnet. Holdt igjen litt til, så kunne jeg vridt det skuddet. Så spiller han på tvers, da jeg leder på ving, men velger å gå selv. Det blir ikke noe kraft I den avslutningen. Du streken ut å møte.
nå ut av den det trekket. Så kommer de ut på høyre kanten, men... Ja, begge Byåsen noen gang virker veldig god I forsvar. Kjenner vel hverandre med to lagene her. Knalltøft. Ifra Byåsen igjen forsvaret. Ja. Plukker opp den selv. Sånn jeg går og skudd går I tvella og tar imot selv. Så det innspillet ute sist. Jeg tror jeg må kjøre fart, men skal du gjøre et par bytter først da? Eller ro ned og kjøre etablert. Få I gang nå. Ingen det trekk, derfor sperre. Kjenner jeg rundt, ja. En bra sperre da, som åpner opp for den muligheten. Får komme seg rundt og skutt fritt fra 28 meter. Og der var... Ja, hvor var Byåsen for så I der? Jeg skulle ikke at dere har vært på og knallpart I sånne meningen. Nå har glittet på begge siden. Tre igjen da. Det har vært enten eller I finalen, enten så har det vært mange mål, eller så har det vært lite mål. Se om vi får hvilken finale vi får nå. Oi, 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 oi. Ja, det rett og slett nydelig. Legg den klint opp I hjørnet da. Byåsens spiller nummer 22 på det røde laget. Skal vi se om... Ja. Så ikke alle med på den. Litt dårlig passning. Litt dårlig timing på løpet. Så fortsetter Byåsen. Spiller nummer 22 på røde laget og herje med forsvaret. Det vel tredje gangen hun kommer seg forbi og inn I banen da. Fodde avsluttet like bra hver gang. Så jo hva hun klar for forrige anledning. Da limte den opp I hjørnet. Så gjør det blåe laget 3-4 bytter. Har jo ledelsen med et mål. Nå det en kjempefinte før jeg får satt ballen I Nosa. Tydelig oppgitt da keeperen til røde Byåsen-laget. Så I presisjon helt på topp. Får litt heldig og får tilbake barn. Kjenner seg inn I banen for å avslutte igjen. Det midt på denne gangen da. Og der det trangt. Så må du bare gå, for der det åpent. Men det blir for mange skritt før du... Få løftet Alma og prøve å få I avslutning. Sen det en polakk, men... Midtbacken til Røde Byåsen-laget er med på den. Ser jo som ut som at Byåsens venstreback fikk seg
en finger I øyet eller noe. Mått av her da. Og fortsett nærmere på det. Så har dommeren reist hånda for passivt. Må få I avslutning. Snart. Da blir vel avblåst der. Bruker for lang tid rett og slett. Så kan røde laget kjøre en kontra. Blå Byåsen-laget raskt hjem og får stoppet den. Ja, så må du ikke gå innover hver gang, det blir lett å lese. Må prøve å gjøre litt forskjellig, variere litt. Så blir det for ensidig og blir for lett å lese I lengden. Vi ser da, går innover igjen. Blir blastet for skritt denne gangen. Ja, hvis det ikke var skritt, så måtte noe her være det. Men dommeren ble sikker. Det en ganske brukbar mulighet, men hvordan keeperen folker det skuddet. Mangler litt på presisjon. Så prøver han et innspill igjen. Ja, så var vel keeper innenfor 6 meter når han tok inn ballen, men la gå. Skal ha det, det knalltøffe tak. Selv om de sikkert vannet på utsida. I dag de bittre fiender for begge. Vil vel ha med seg tidligere cup-trofeet 2016 igjen. Det fyller uansett ferdig Byåsen da, men kun ett av lagene som får smigre seg med titelen vinner. Kjenner et stegskudd. Keeper ned og plukker den. Får frikastet, hold vel for mye med denne gangen. De har ikke muligheten, de har dratt I kontra I flest, det røde Byåsen spiller han. Sjansen kjapt igjen, og så der. Røde et brudd. Så blir det for skrått. Avslutning. Men igjen da, så det jo til flere spillere på, så vi får ikke noen kraft I denne avslutningen. Men vi får nok kraft, så mangler det på prestisjon da, fra det blåe Byåsen-laget. Så det bare 40 sekunder igjen. Det har gått fort denne første omgangen, til tross for lite mål. Det har vært mange sjanser. Det blir et straffekast her på slutten da. 30 sekunder igjen nå. Skal vi se om vi setter inn. Nei! Ja, det brennes utrolig mye straffa I finalene I Tøy-kuppen. Nå har dere 15 sekunder på åker. Nå kom til en avslutning ganske raskt. Ja, ville han nesten ha tatt den I avslutningen. Har 6 sekunder. Må få bare en barn opp og få et skudd. Det bare å skyte. Men skuddet da. Det ingen nytte. Det mer en passning. Så har vi en 3 minutters pause. Så vi... Skal det her avgjøres. Byåsen jenter 14-1. Leder da. 2-4 over Byåsen 1. Tilbake om litt randet.
starter her andre omgangen. Der det blå Byåsen-laget leder 4-2. Kommer sjekker at det klar, ser på sekretariatet, får dem klar og starter. Siste 15 minutter av jente 14-finalen. Ender jo opp med en Byåsen-seier, men om det blir det blå eller det røde Byåsen-laget, det skal vi få en avgjørelse på nå. Får høyrebacken klar beskjed om utfordret. Får vi se da. Om hun kan trenge gjennom, det henholdsvis ganske sterke røde Byåsen-laget sitt forsvar. Han har vært meget bra defensivt. Så har han slitt noe mer offensivt da. Hadde jo det her skuddet I første gangen som ja, tar med oss det at det Byåsen. Blå Byåsen-laget skårer, går opp I en 3-målstense. Som sa, hun venstre bekken til Røde Byåsen-laget hadde jo det proffskåringa. Halvveis ut I første omgang, limt den I vinkelen. Fra en 8-9 meter. Så kommer hun seg forbi, men avslutninga står ikke stil til finta. Så det vidåpent. Midt I forsvaret som har vært bra. Da fikk de plutselig en 4-målsledelse. Byåsen lenge siden røde Byåsen-laget har skåret nå. Sjekk at det ikke var bløtt av der spilleren gled. Vann. På det underlaget her med sko som har lyst underlag jo som å stå på skøyta. Det viktig at matta holder seg tørr. Og så det en nydelig revanskelig finte. Ja, så ut som at dommer skulle tatt dem tramp hvis den barna gått I mål, men... Traff utsiden av stangen I sted. Slenger den inn til strek, men der det to stykker fra før. Så prøver du å ta den rast, prøver å overraske den. Lykkes dårlig med det, så skal du komme deg 3 meter unna, ellers så kan du bli straffet. Svinger den til Ving. Får den tilbake. Ny klabb og bab. Prøver ving og start nå, prøver en rulle mot venstre, får også TD, får avslutninga da. Ja, innsida stanga ut midt I feltet, nå har dere muligheten, nå har dere en I årtalt, prøver å kjøre den lange. Men da må presisjonen være likere. Ikke skåret enda, det røde Byåsen-laget I denne andre omgangen. Den blå Byåsen-laget har puttet 2. Har da en 4-mors ledelsen. Ja, ganske god inn høyre venstre finta til Byåsen, blå lag siden spiller nummer 3. Må ha hjelp fra strekspilleren. Så har du muligheten til å gå inn og skyte. Presisjon på skuddene. Arne mangler på. Så kommer det fint forbi. Hva avslutningen her I gangen da? Nei, også via stolpe eller keeper der. Må ut I feltet igjen. Så prøver en snar en inn til strek, men der hadde de tettet igjen. Nå har dere muligheten da. Men vi roter vel bort den muligheten. Nå har spilt barn videre med en gang. Så da, har skjemt seg gjennom der, men jeg mener at det blir hindret såpass mye at
Det skulle være en 2 minutter og straffekast. Ja vel. Men Beronjo får straffen da. Vi får se om vi får stått den her. Gjør det. Knallart opp. I motsatt hjørne av det keeperen gikk, så får også Røde Byåsen lage et mål I denne omgangen. Trenger et par sånne nå for å få litt spenning I matchen her. Også en nydelig dragning fra nummer 5. Sender rett og slett forsvareren ut I pølsebua. Så, ja, kjenner seg faktisk igjennom, men avslutningen midt på knippet. Det har vært stort sett hele kampen, så prøver Røde Byåsen-laget å utnytte dem igjen mer. Men da må avslutningen være bedre fra dem også. Det stort sett prestisjonen det står på. Så tar Røde Byåsen-laget et keeperbytte. Ja vel, jeg synes hun har stått bra. Ruller den bra ut, men igjen da, det gode målvakte. Sammen tidlig som at avslutningen ikke klistret ut I hjørnene, og da blir det lite skåringer. Så stokker jeg seg litt for Røde Byåsen-laget her. Og avslutningen, det ikke keeper og ikke prestasjon, så det... Stolpen, og så det en ny 2 minutter for dyttingning her I gangen. Skåret på forrige straffen. Skal putte den I krysset igjen. Ja, samme krysset. Men det såpass hardt, og såpass presist at det går. Da var vi tilbake på 2 mål da. Det vi avsluttet forrige omgang. Han har spilt en halv ennå, hvis det fortsatt sånn, så det uavgjort til kampslutt. Ja, så det... Ja, ropet sprøyt. Veldig bevegelse inn I spilleren her da, det som utgjør. Og så tar han den vinkelen. Prøver vel å late som hun skal skyte og spille inn til strekk. Men... Jeg rekner med at Byåsen-lagene har skjedd triksene til hverandre før. Så det... Ja, det godskje I en sted! Slår oppgitt ut med armene her da. Skiser. Følte vel ikke at den var inn. Har dessverre ikke noen målkamera kan vise dere fasit, men vi får ta om... Dommeren får ordet på det, at den var godkjent, så blir han liggende igjen. Nå har ikke muligheten til å kjøre, har muligheten til å utligne noe for første gang. Spiller fint ut I ving. Ja, sett den, ja! Da har vi spist opp forspranget, hadde 4 mål med blodet laget. Blodet Byåsen laget. Med 6,5 minutter igjen. Det fortsatt mye som kan skje her. Får de fullt lag da. Har utnyttet den perioden her veldig godt, det røde Byåsen-laget. Ving inn, så det blir rom på utsida, så får jeg tredd den under foten på keeperen. Ja, der keeper må bare stå I ro. Så alle keeperer som hører på, stå I ro, la dem treffe deg. Det såpass bredt, såpass spist I vinkelen at det skal godt gjøres å få tredd den rundt. Så har det blåe Byåsen-laget muligheten til å kjøre kontra. Litt treg hjem
Hun velger å roe ned. Sånn I banen, prøver å finne strek, men skjer ikke noen mulighet for det. Så, prøver rett og slett bare å springe gjennom der. Hun sier oppe til treneren at det for mye sideleng, så må man prøve å gå mer rett på mål. Jeg forstår det enige I det, men... Så hånden har reist for passivt spill, så må komme I avslutning. Tar denne fra 11 meter. Det keeper Mats. Og så det en nydelig sperre, men det presisjon da. Det takk for dårlig. Det har vært gjennom hele kampen. Skuddene har gått på feil side av stolpen. Det kjemperom, men klarer ikke å få tak I den ballen. Prøver han å kjøre en kontra, men han raskt tilbake og får stoppa den. Vi får se da om vi ikke kan få en utligning. 10,5 minutt igjen på klokka. Det plassskiftet inn på midten, og en ving inn, men ja. Bruker feltet her da, mener dommer. Får en ny straffe. Alle straffene med samme strangerskytter som går fram. Forventer jeg den opp til høyre for keeper, som de to foran. Får se da om det samme oppskrift. Det det. Og hvorfor skifte på det når det funker? Nå skal dere kjøre den andre keeperen nå. Nå har vi stått det to der. Bør jo forvente at den kommer dit. Og så bryter seg fint igjennom. Ja. Han splittet av forsvaret til Rødbyåsen-laget, men der holder han ikke med. Da blir 2,5 minutter igjen. Fikk to raske mål da. Så prøver å spille inn I strek, men det pakkes godt I midten. Så heldig å få et tak på kula. Tatt en litt halvdårlig passning. Så hånda for passivt løftet. Da må jeg komme I avslutning snart. Og så prøver jeg å springe gjennom, men blir stoppet. Dere stiller opp og får avsluttet rimelig fort. Her kommer avslutningen. Ja, midt på keeper. Et mål nå, blåe Bjørnsen-laget, så så godt som kjørt. Det har vært lite mål I denne finalen. Bruk tid da. Så prøver jeg på... Ikke helt med poeng, venstre bekken. Så bryter seg gjennom, får avsluttet. Men har så også blitt plukket ned på alle forsøkene sine av Jossens keeper. Også herlig høyre venstre finte, men for mange skritt ifølge dommer. Da får dere muligheten da. Nå et mål nå. Et minutt igjen. Spiller inn til strek, men mister ballen. Så får du en, ja jeg vil si at det var en veldig billig frikast. Så kommer hånda for passivt, og skuddet da. På innsida av stolpe. Og så mener dommeren at den har vært via blokka. At det skulle være rød ball. Passiven bort, men har dårlig tid. 35 sekunder. Dette inne ikke uavgjort, eller det seier til blåe Bjørnsen-laget. Har ikke tida til to mål, og så får du kjempemulighet. Og så det en nylig redning
fra keeperen til Riese, du kan ikke forstå det selv der, Astor. Ja, nå må ikke være på da, det 20 sekunder igjen, det fortsatt tid å gjøre det på. Prøve av nytt en gang, ja, så går det inn til side for mål. Blir liggen, dommer, følger vi med det da. 10 sekunder igjen, Pyrsen-spilleren står og venter. Ja, tida i hallen stoppet på 6,5 sekunder. Det tida går vel bare ut. Jeg har bare kastet inn ballen langt opp på tribunen og vinner denne kampen. Og det gjør de der. Det er Byåsen sier da. Nå var det som forventet det. Neste kamp da en semifinale. Den sender vi ikke. Det da jenter i 13-klassen. 6-2 møter Tilleid 1. Før vi tilbake klokka 5 med gutter 12-finalen. Der møter Klæbu Byåsen da. Byåsen gjort det bra i turneringen her. Har hatt mange lag i finalene. Så kommer vi tilbake klokka 5. Thank you.